Hva vil han? Han vil bli sett. Han sier at vi må se sånne som han. Sånne som er litt annerledes. God, don't leave me, I'll freeze. I panic in my bedroom half asleep. God, don't tempt me, I'm weak. I need a way, it's a shitty way to leave. Creator of my awful mind, you crossed the line this time. You crossed the line this time. It's been a long time since the phone rang and it was you. Fordi vi trenger hverandre. Mennesker trenger mennesker. Kanskje hvis vi tror på det beste I andre mennesker, så det akkurat det de vil vise oss. Så fort du begynner å lete etter hat, så finner du det, altså. Og når du finner hat, så begynner du å hate selv. Sier bare noe er galt. Vi venninnes. Dere burde bry dere mer om henne. Hvem det som din beste bedda? Ikke så sikker på om jeg har noen min. Så følger du. Hate forsvinner. Det borte I morgen. Derfor vi på buss sammen. For å hjelpe hverandre. Bra person også.